Nå skal du høre her. Her er platestudiet, ikke sant? Og når du, når jeg ser deg liksom baki der, står og korer, så virker det liksom som du later som du er litt dum, liksom, synes jeg. Jeg later ikke sånn. Jeg er dum, jeg. Er du dum, ja? Ja, men jeg er stolt av det. Hva? Dumt er deilig. Og det er du stolt av? Ja. Jo, fordi det er jo ikke vi som er dumme som laver alt bråket i verden. Hvis du tenker deg at... Hvem tror du gjør det, ja? Det er de som er dumme. Vi må holde veldig godt sammen i tykt og tynt. Jo, derfor så har vi laget et sånn... Forbund, ja. DDF. DDF, hva betyr det? De dummes forbund. Det koster 5000 kroner å være med, altså. Men det er, vi har ingen spesielle medlemsfordeler for det, altså. Ingen fordeler, altså? Nei, fordi at vi har dyrere forsikring enn andre folk, det er ikke så rart. Altså, grønne ruter og sånn, det gjelder ikke for oss. Det gjelder ikke, nei. Nei, det gjelder ikke. Og så har vi aldri møter. Altså, aldri møter, ja. Og det drar vi hit i studio for. Gjør det overhovedet ingenting? Har dere ingen aktiviteter i det hele tatt i klubben også? Ja. Hæ? Hva da? Ja. Om aktiviteter, jo. Vi hadde fakkeltog i fjor. Har du fakkeltog? Ja. Når var det? Midt på dagen, tror jeg. Det gikk fra, det var de dummes fakkeltog da. Ja. Som gikk fra i Oslo, fra Stortinget. Og så bort til Nationaltheatret. Ja. Og det gikk bra. Nei, vi gikk også.